den nyeste julesangen. Det er ikke alle sanger her som er gamle. Denne sangen vi skal få nå, den ble påbegynt for 2 år siden. Men så var det vanskelig å få den ferdig. Den løsna ikke. Men til i dag er den ferdig. Så nå skal vi få den nyeste sangen, som da blir en urpremiere. Det er første gangen denne sangen synges utenfor huset hans Sigmund. Og Sigmund, som synger den nyeste sangen, han er den eldste her. En signaldøling på 87 år gammel. Så her er det spennende. Og instrumentet er heller ikke så vanlig. Sigmund spiller kantere, men i dag har han harpeleik med seg. Og han er helt alene, han og harpeleiken. Da må vi rigge litt grann. Den siste julesangen så lenge stå på vent, kom til mørke adventstid, når lysen ned i den. Hvert år feirer jul igjen i mange hus og hjem.
Himmelen står i brand over hele Norge.